President, på dette stadiet i årets trontaledebatt mener jeg å kunne slå fast et par ting. For det første er det nok ingen vits i å fortsette å spørre Arbeiderpartiet om oppklaring og konkrete tall på hva alle deres lovnader vil koste den enkelte innbygger i økt skatt dersom de skulle komme til makten. De svarer ikke, enten vet de det ikke, eller så er summen så høy at de ikke vil snakke om det. Alt tyder på at det er det siste som er tilfellet. Dessuten, president, siden det er så populært å samle politikken mellom to permer for tiden, det blir en ganske tjukk bok dersom vi samler alle de gode tiltak den sittende regjeringen har satt i gang, og som Arbeiderpartiet nå annonserer er deres idé som de ville satt i gang dersom de hadde fått fortsette i regjering for 3 år siden. Tiltak de ikke satt i gang gjennom 8 år med flertallsregjering. Vi takker for øvrig for anerkjennelsen på de gode ideene som nå innføres. En stortingsperiode går fort, president, spesielt når vi har en regjering som gjennomgående er villig til å gå gjennom politikkområde for politikkområde for å se om de tiltak og ressurser vi gjør er treffsikre. Det er et krevende arbeid. Det krever undersøkelser og dialog med dem det gjelder. Det krever en regjering som våger å gjøre viktige valg, gjøre omprioriteringer og etablere nye og bedre satsinger. Det er godt å se resultatene som nå kommer av dette arbeidet. Regjeringen gjør det enklere for den enkelte innbygger å ha kontakt med det offentlige. Regjeringen forenkler byråkratiet for frivilligheten og organisasjonslivet. Regjeringen etablerer nye ordninger som insentiver for de som yter noe ekstra i organisasjonslivet. Og regjeringen etablerer ordninger som inviterer flere til å bidra, og på den måten økes innsatsen utover regjeringens egne økninger. Dette målrettede og suksessfulle grepet for å øke den totale ressursen til løft i frivillighet, kulturarbeid og talentutvikling er forresten en av de sakene Arbeiderpartiet ikke skryter av å ha kommet på. Nei, tvert imot, de mener det er helt feil at vi får mer penger til aktørene på denne måten. De vil tilbake til der de alltid har vært. Offentlige penger er bedre enn andre penger. De som ikke ivaretar vedlikehold og utvikling selv, skal få ekstra penger, og for øvrig skal finansiering skje mest mulig jevnt utover med offentlige penger. De synes det viktigste er hvor stor andel av det totale budsjettet som går, for eksempel til kultur, ikke om det kan skaffes mer penger gjennom et samarbeid. De vil ikke ha et prosjekt som Talent Norge, et suksessfullt speiselag som konkret og uten sidestykke har skapt et historisk løft og god hjelp for kulturarbeidere i fasen der det trengs hjelp til å komme videre og bli synlige i et tøft arbeidsmarked. Nå ser vi norske utøvere bli løftet opp innen teater, dans, musikk og prosa. Det er et godt valg for den enkelte utøver. Det er god inspirasjon for alle de som ønsker å komme dit. Det gir inspirasjon og rekruttering. Jeg er glad og stolt over de valg regjeringen har gjort gjennom disse satsingene. President, så hører jeg her i salen i dag at det fortelles en historie om at likestillingen går kraftig tilbake under denne regjeringen. Det er åpenbart basert på at gjennom å velge andre løsninger enn de rødgrønnes ideologiske valg, så går det gal vei. Trettebergstuen mener regjeringen er i utakt med folket. Utfordringen hennes er vel da at både statsministerens popularitet og partimålinger sier noe annet. For denne regjeringen er det viktig å lage ordninger for innbyggerne som legger til rette for økt likestilling. Og ikke minst at det er løsninger som treffer i hverdagen mer enn i appeller i likestillingsdebatten. Fakta er at færre kvinner jobber deltid i dag enn da vi overtok regjeringsmakten i 2013. Andelen kontantstøttebarn går nedover, og at andelen barn i barnehage øker. Virkelige løsninger på virkelige problemer for virkelige mennesker er Ernas formaning til oss i Høyre i alt vårt politiske arbeid. Det betyr å prioritere deretter. Det arbeidet vil vi fortsette. Det betyr endringer for å fange opp endringer i samfunnet. Det betyr nye måter å innrette ressursene på. Det betyr forenkling. Det betyr tiltak som treffer i akutte situasjoner. Det betyr en solid satsing på kunnskap som ruster oss for nye utfordringer, og Norge som en solid aktør i utviklingen av fremtidens løsninger. Det er tøft og krevende, men det har vi rygg til å bære.